slik som dine øyne gjør. Hey, hey, I said hey. What's going on? Ingen er så nydelig. Nå kan du si, her på livet. Du er så pen når du ruller rundt i lag. Hvem er det her? Jeg har kjøpt på tisen. Hva er det der da? Hva har du gjort, Kristian? Håret? Her er jeg. Sofie. Ja, vi gjør vel det.